Idag så har jag med mig en gäst. Det är alltså första delen av min samtalsserie med intressanta människor i Sverige, Norge och ja, andra ställen i världen. Så idag så ska jag tala lite grann med Max Hermansen. Och du kanske kan ge en kort presentation av vem du är och vad du sysslar med. Max heter jag alltså. Jag bor i Oslo. Akkurat nu så är jag i Skien hos kjæresten min. Jeg er vel opposisjonell, kan vel kalle meg, i Norge. Jeg har de siste 6 årene jobbet veldig aktivt mot islam og muslimer i Norge. Det har ikke vært så veldig vellykket, fordi at nå er det altså over 350 000 muslimer i Norge. Og det er en forferdelig utvikling med veldig mye mer vold enn tidligere. Har antalet muslimer i Norge ökat mycket på senare år? Nu hör jag den väldigt dålig. Vi testar igen. Hör du mig nu? Ja. Ja. Har antalet muslimer ökat i Norge mycket på under den sittande regeringen, kan vi säga? Jag ska flytta mig till ett annat sted. Ja. Närmare rutan. Ja, det kan ju vara bra. Och så ska jag försöka låta bli att forska, men det kan ju bli svårt. Ja, det är klart det är vanskligt. Ja. Jag ser den. Ja. Jag vet inte om du hörde frågan, men mängden, alltså antalet muslimer i Norge, har det ökat mycket sedan Erna Solberg blev statsminister? Ja, altså, da hun ble statsminister i 2013, så var det vel rundt 200 000 muslimer i Norge. Så hun er ansvarlig for mer enn 150 000 til, da. Det er klart at hun har i hvert fall valgt å bli sittende som statsminister og administrere dette her. Og så selv om man kan si at hun har blitt tvunget til det, så har hun jo absolutt vært med på det. Og det er også hun som har vært mest frem på med å si at vi kan ha meninger, men de må vi bare tenke om muslimer. Og også den her islamofobien som hun snakker om til stadighet, om at vi ikke skal få lov å si det vi mener om muslimer også. Så det råder altså ingen ytterligere i Norge lenger? Den blir bare dårligere og dårligere. Og så delvis så har vi jo lenge sett dette med fatwa-bok eller fascist-bok og Twitter, altså det er dobbelt ved Hitler, Twitter, og andre av disse her sosiale mediene, hvor vi gang på gang blir blokkert og til og med slettet profiler, og ja, det er veldig lite morsomt. Og så har vi jo denne her straffelovens paragraf 185, hatefulle ytringer, som også forbyr oss, og egentlig, man kan putte veldig, veldig mye inn under den paragrafen som går på at man ikke skal kunne si noe negativt om religion, livssyn, blant annet. Og der kan man altså putte alt mulig inn under, og det gjør man også mer og mer. Og så at du har ikke lov til å si noe generelt og alvorlig om muslimer. Er det den som ibland omtales som rasismparagrafen? Jeg hørte ikke siste del av spørsmålet ditt. Er det den lagen som ibland omtales som rasismparagrafen? Ja, det er det også. Straffelovens paragraf 185, hatefulle ytringer, er rasismeparagrafen, og den går jo stort sett bare en vei. Altså, du får ikke lov å si noe negativt om muslimer. De blir så lett krenket. Så det å også uttale seg om volden, all volden de står for, og alle de problemene de står for i landet vårt, det er det ikke så lett å si noe om, altså. Fordi at det er beviselig veldig, veldig mye mer vold, og selv om man da også kommer med fakta, så risikerer man å bli straffeforfulgt.
Ja, det är alltså en motsvarighet till den svenska lagen om hets mot folkgrupp. I Sverige har det ju varit en hel del bilbränder och sånt på senare år. Har den utvecklingen kommit till Norge också? Med bilder, ser du? Nej, bilbränder. Alltså det har varit en hel del i Sverige i så kallade utanförskapsområden. Det vill säga det jag brukar kalla speciellt socialdemokratiska områden. Fast nu Ja, kanske de jag hittar något tror islamistparti att rösta på istället där. Men hur som helst, där har det varit väldigt många som har satt eld på bilar, kastat sten på polis och brandkår och så vidare. Har man sett någonting av den utvecklingen i Norge också? Ja, i massevis også, såkalte no-go-soner også, som man også kaller det. Og det er det jo mer og mer i mange norske byer, eller flere av norske byer. Spesielt Oslo selvfølgelig, hvor man har også store områder hvor de fleste andre, som kan i hvert fall, flytter vekk fra disse områdene. Og det er jo ikke uten grunn. Det er jo håpløst å bo i disse områdene hvor muslimene tar mer og mer over. Å gjennomføre sosial kontroll, hvor det er rett og slett farlig å, ikke minst å være ung eller jente eller ung kvinne og bevege seg i disse områdene. Vi har nå en sak som er fra et av disse no-go-sonene, Furuset, som går i Oslo tingrett over 5 uker, faktisk. Hvor det er da 6 unge hankjønn. Jeg vil jo ikke kalle de menn, fordi at de som Også de er tiltalt for voldtekt, så da er det jo ikke menn hvis de har voldtatt denne 15-årige norske jenta. Det er en veldig, veldig stygg sak som går for retten. Og disse hankjønnene var altså da også mindreårige da de gjorde det. Men dette skjedde også oppe i en av disse no-go-sonene i Oslo. Det er en dramatisk økning i antall voldtekter i forskjellige byer i Norge. Vi ser ikke minst også det man best ser det på, er jo antall henvendelser til voldtektsmottakene i de forskjellige områdene av Norge, hvor det er en dramatisk økning. For eksempel fra 440 i 2015 i Oslo til 625 i 2018, altså på 3 år. En økning på 46%. Ja. Ibland så har jag lagt märke till att svenskar som får för sig att kommentera norsk politik på Facebook och andra sådana medier kan titta lite drömmande på Norge och inbilla sig att Norge har en riktig höger i skillnad från Sverige och så pekar de på Fremskrittspartiet. Finns det någonting att säga om vart det partiet har tagit vägen i de här frågorna? Vel, altså først så var det jo i nesten 7 år med i regjeringen Solberg, eller regjeringene Solberg, og gjorde jo en aldeles forferdelig jobb der, eller var i hvert fall med på veldig mye av denne islamiseringen og muslimifiseringen av Norge, med masse, masse mer vold og masse, masse mer problemer, og en dramatisk økning av antall muslimer. Dette ville de jo aldri ta noe ansvar for at det var faktisk det de var med på. Og så har de gått ut av regjeringen. Men nå driver de også en ganske sterk klappjakt på alle som er patrioter eller som har en viss nasjonalfølelse. Og som prøver å si at vi kan ikke fortsette denne utviklingen. Så de har sparket ut en hel del personer av FRP. Og for nå 2 måneder siden så røk altså lederen for FRP i Oslo ut, Geir Ugland Jacobsen. Og Ja. han har da direkte blitt leder da for Demokratene i Norge. Det er litt uheldig navn da, fordi at noen blander det sammen med Demokratene i USA, og det er jo ikke sammenlignbart i det hele tatt. Nei, absolutt ikke. Men i hvert fall Demokratene er et mulig parti som kan gjøre det veldig bra i valget vårt i september, stortingsvalget. Ja, just det. Hur stor chans tror du att Demokraterna har att komma in i Stortinget i höst?
Väldigt stor, alltså det var nettopp nå en meningsmåling som ger också demokraterna 2,5% uppslutning. Och detta har skett på väldigt kort tid också. Ja. Så det är helt tydligt att de stjäler många stämmer från Fremskrittspartiet. Men det är också detta här med att många sofaväljare eller som då inte har stämt eller som før har sagt de ikke vil stemme, som nå helt tydelig ser at de har et parti å stemme på, som er i alle fall noenlunde nasjonalkonservativt eller patriotisk. Og det lover veldig godt for dette valget som kommer i september. Ja. Om du skulle få bestemme ja, hva man skulle gjøre med Norge politisk, hva skulle du gjøre da? Ja. Nummer en, erklære islam som en totalitær ideologi som dermed er uønsket i Norge og dermed kunne frata dine støtten, offentlige støtten på over 300 millioner kroner i året. Nummer to, inngå en avtale med et land, gjerne et muslimsk land, men i hvert fall et land som kan overta alle asylsøkere, kvoteflyktninger og familiegjenforening med disse. Nummer tre, hjelpe muslimer hjem så langt det er mulig, og i alle fall tilby de da som har norsk statsborgerskap eller permanent opphold et pengebeløp for å reise hjem. For her i Norge passer de altså overhovedet ikke inn. Så vil jeg også gjennomføre at det blir gjennomført helseundersøkelse av alle jenter som står i fare for å bli kjønnslemlestet, slik at vi får gjort med noe med spesielt av den somaliske praksisen med å ødelegge jentene når de er ganske små. Ja, hva mer er det? Jeg har sluttet å ta med silkehandsken på muslimene sånn rent generelt. De er også veldig, veldig mye mer voldelige enn alle andre. Vi har jo talt fra Danmark som viser at av de som er født i Danmark, eller som er født i 85-87 og som bodde i Danmark ved årtusenskiftet, så er det altså 62% av somaliere som er dømt for et eller annet etter den danske straffeloven, og 60% av palestinerne. Og de 9 verste nasjonalitetene i Danmark er også muslimske. De passer overhovedet ikke inn i landet vårt, og vi ofrer jo veldig mange jenter og unge kvinner på dette muslimske alteret og dette multikulturelle alteret. Det er helt uholdbart å ha de her. De her politikerne som så att säga har ansvaret for den här utvecklingen, bor de i områden med många muslimer eller har de bosatt sig ja, i områden där det inte finns så många muslimer? Nej, de er jo beskyttet, altså selvfølgelig er de det, altså de bor i Holmenkollåsen og i andre bydeler og i Oslo og ellers rundt omkring landet hvor de har det veldig bra. Og da legger de jo ikke så mye merke til alle de problemene som resten av befolkningen har. Og det, vi ser det jo også på det økonomiske området, fordi så veldig, veldig få av muslimene jobber, produserer et ærlig dagsverk hver dag. Så det er veldig dårlig med, på det økonomiske området også, med at stadig flere får ganske høy eiendomsskatt. For noen må jo betale for disse muslimene rundt omkring i kommunene. Det er økning av bilavgifter. Det er, den norske krona har jo svekket seg veldig. Det kan jo også ha en sammenheng med at Norge tar imot så mange muslimer, men også da med at vi selvfølgelig har det med oljeprisen også å gjøre, men det er også en alt for stor utgiftsside og alt for mange offentlige ansatte i Norge nå, og det er alt for mye utgifter, altså generelt. Ikke minst ja, en sykelønnsordning som muslimene utnytter grovt. Ja, man kan kanskje si at ikke ens alle oljepenger i verden rekker til denne utgiften. Nei. Det er noen vanvittige utgifter hvert år. Er det noen ting du skulle vilja tillegge til det her samtalet?
Altså det er jo det at de som ødelegger Norge mest, det er jo faktisk NRK og resten av lyvemedia eller gammelmedia. For de omtaler ikke disse tingene som virkelig skjer. De legger et lopp på det. For eksempel altså denne rettssaken som nå går i Oslo tingrett med disse 6 tiltalte muslimske hanskjønnene. Vi antar at det er somaliere, men det vet jeg ikke. Det kan også være selvfølgelig afghanere eller ja. Pakistanere kan det faktisk også være. Med gruppevoldtekten, gjentatt gruppevoldtekt. Det er altså ingen i utenom da dokument som har vist interesse for dette. Så har man da også fra rettens side lagt lopp på dem, eller gitt et referatforbud. Og så ikke dette her med å verne fornærmede og de tiltalte når det gjelder identiteten, også navn og bilde og video eventuelt av de. Det er jo greit å verne de på den måten. Men her er det også totalt referatforbud. Slik at allmennheten får ikke vite hva som foregår. Og her hadde det jo vært veldig bra hvis vi hadde hatt et NRK og en presse ellers i Norge som hadde vært opptatt av å vise hva som egentlig foregår, og så gjort jobben sin som den fjerde statsmakt, men den gjør de ikke. Nei, då får jeg vel egentlig takke da, så hoppas vi at Norge byter kurs senest i høst. Ja, altså, jeg tror faktisk at det er en mulighet for at demokraterne, også dette relativt nye partiet som heter Partiet de Kristne, som også er relativt nasjonalkonservativt, at de to partiene det samme kan få over 10% av stemmene. For det er så mange i dette landet vårt som er nå så oppgitt over muslimer og volden. Det er så mange som er veldig oppgitt over disse titals milliardene vi bruker hvert år på klimatiltak, altså hysteriske klimatiltak. Da i denne kuldeperioden her så ser vi jo godt hvor vanvittig det er. Og så når man da til og med får den forklaringen at det er så kaldt fordi at vi har global oppvarming, så er det jo bare at man ser hvor hysterisk dumt hele denne greia er. Og så da i tillegg denne hysteriske nedstengningen av landet vårt, og også da områder, byer, deler av byer hvor det ikke er noe smitte i det hele tatt, hvor vi vet igjen at det er muslimene hovedsakelig da som sprer smitten og som er smittet. De har i hvert fall en veldig, veldig mye høyere andel smittede, og de har også da mange, mange flere sykehusinnleggelser blant de. Og så er det sånn at man fra statistiske, eller fra helsemyndighetene sier også, eller bare tar de med som de som er utlandsfødte av muslimene. Så andre og tredje generasjon tar man som norske av disse muslimene. Så antagelig så er det en stemme rundt 70% av de som er smittet, som er muslimer. Såpass. Okej, Max, vi kanske får återkomma på valnatten och ha valvaka i den här kanalen då. Ja, mycket gärna. Det kan vi gott ta. Ja. Ja. Så tack så mycket för det här samtalet och ja, jag samtalar gärna med dig igen. Ja, hjärtligt för att jag fick vara med. Ja. Tack så mycket. Bra.